En viktig røst i det norske samfunn har satt på prent det han ønsker å formidle. Nei, da jeg først begynte å interessere meg for religion og kristendom midt i tenårene, så da var jeg konfirmert i den lutherske statskirken. Så var det den katolske vendingen som interesserte meg. Jeg hadde vært en sommer i Paris med min onkel som var dominikanerpater og ble stimulert til å lese mer om hva katolisisme var for noe. Der hadde jeg bodd i kloster, hørt gregoriansk sang, og estetisk sett var jo dette flott, synes jeg, men jeg måtte vite hva innholdet var. Og så begynte jeg å studere katolisisme. Jeg leste katolske teologer, jeg leste filosofer, jeg leste kirkefedre, leste i Bibelen, og fant at Kristus neppe kunne ha overlatt sitt evangeliums videreføring og enorme relevans for menneskene, for hele deres liv og eksistens, til en bok alene. Ikke til en bibel alene, som protestantismen har som sitt sentrale teologiske poeng, men til en kirke som tok vare på hele tradisjonen og kunne følge det budskapet gjennom århundrer og årtusen. Da jeg konverterte, var jeg nok en utpreget fornuftsbasert person og hadde en rasjonell tilnærming ut fra argumenter som jeg nå nettopp fremførte. Da var mirakler noe fjernere, rent bortsett fra at jeg selvfølgelig da trodde på de grunnleggende mirakler som er kristendommens essens, nemlig at Kristus er Gud inkarnert og gjenoppstod fra de døde for å bar våre synder på sitt liv. Og død og oppstandelse. Så det, bortsett fra det, så var ikke den type Maria-åpenbaringer som jeg skriver om, som du antyder, eller som antydes i spørsmålet, det var ikke sentralt den gang. Men mange år senere, så fikk jeg vel mer av, og gjennom erfaring som katolikk, og med messen, og gjennom mange år, og med livets omskifteligheter, og så fikk jeg etter hvert også mer og mer sans for det mystiske i den katolske tradisjonen. Og ved lesning om mirakler, Maria-åpenbaringer, særlig leste jeg jo om Lourdes-miraklet og Fatima, så gjorde det så sterkt inntrykk på meg, og jeg fant klare paralleller mellom de. Jeg så en mening i dette, at Maria åpenbarte seg for fattige, ulærde, uvitende barn som i en samfunnsmessig sammenheng ikke betød noe som helst. De var gjetere eller rett og slett analfabeter. Men at Maria åpenbarte seg nettopp for slike, både i Lourdes og i Fatima, og det er et fellestrekk ved andre også åpenbaringer, det gir jo en mening, fordi disse greide da også å formidle videre det de hadde opplevd med overbevisende kraft. Nettopp fordi de ikke kunne så mye også formidle. For eksempel når Bernadette kommer og forteller om at den vakre, hvite kledde damen ved grotten fortalte henne «Jeg er den uplettede unnfangelse». Det er jo ord som Bernadette aldri hadde hørt, analfabet som hun var, visste jo ikke hva dette innebar engang. Hun hadde fortalt det videre til sognepresten og andre, som gjorde dette særdeles overbevisende. Så jeg fant jo, har ingen anstøtstener mot mirakler, ingen grunn til å tvile på den type mirakler, fordi når man først er kristen, så tror man jo på de største miraklene i verdenshistorien. Man tror at Kristus er Gud som ble menneske. Om man tror på en oppstandelse etter 3 dager, om man tror på alle de mirakler Kristus gjorde den gang, hvorfor skal det ikke Gud som fortsatt følger med oss, som er med oss, og Kristus som lever blant oss fortsatt, hvorfor skal ikke han forårsake nye mirakler fra tid til annen?
Det er jo helt, nær sagt, logisk sammenheng. Dette er et godt spørsmål, fordi det reiser jeg som et problem innledningsvis i boken, om det er noe mønster og sammenheng i dette offentlige, profesjonelle livet, og om troen kanskje kan være det. Og jeg tror faktisk det. Jeg tror troen har gitt meg noen grunnleggende verdier, som jeg har adoptert, og som har blitt en del av meg, og min tenkning, og mine valg. Og altså har det påvirket meg i mange av livets faser. Og ikke minst i mitt offentlige liv, og valg av hva jeg vil prioritere, hva jeg vil satse på, hva jeg vil forandre, hva jeg vil velge til menneskehetens beste. Eller til menneskenes beste i de omgivelser jeg ferdes. Så har jeg gjort mine feil, og jeg har sviktet også det kristne budskapet, og har også min syndebyrde å leve med. Men det har jo de fleste av oss mennesker. Men jeg har altså tror at det viktigste mønster i livet mitt, det er det som jeg kaller livslinjen i denne boken, det er den katolske tro, og det er den medfører av verdier og menneskesyn. Jeg underslo ikke dette da jeg var en offentlig kjent person i de årene jeg var det. Men jeg maste ikke med det. Jeg gjorde ikke det til noe viktig. Det var ikke det som var poenget med at jeg ble intervjuet, for eksempel. Men i portrettintervjuer så hendte det at jeg nevnte at min katolisisme og det, men jeg kom ikke aldri å utdype troen min. Men jeg har aldri vært redd for det. Og nå jeg har jo... Og nå står jeg jo frem med, nær sagt, de grunnleggende tingene i mitt livssyn i denne boken. Det er verre hvis de blir spurt og ikke sier noe om det. Det synes jeg er ille. Men du kan ikke forlange av mennesker som er blitt kjent, for eksempel på grunn av et offentlig verv, eller en offentlig stilling, eller en fremtredende prestasjon på et helt annet livsområde. Jeg synes ikke de skal føle som noen forpliktelse til å dytte kristendom på folk i den forbindelse. Det synes jeg er helt forfeilet. Den kristne, hva skal vi si, vi skal virke som salt i verden, har vi fått beskjed om. Vi skal være gjennomsyre. Det skal gjennomsyre livet vårt. Og det betyr ikke at vi engang behøver å si ordene at vi er kristne. Vi skal være det. Det er det viktigste. Det viktigste er våre handlinger og hvordan vi er som mennesker. Og etter beste evne får vi forsøke å leve etter vår tro. Det tror jeg er det viktigste misjonærholdning vi kan ha. Handle riktig.